morgen, dere. Jeg er så trøtt. Jeg merker det når jeg skal opp ekstra tidlig når jeg skal på jobb. Bussen min går nå, står det. Men den er jo ikke her engang, men ok. I dag er det torsdag, i morgen er det helg. Jeg drar til Golemorgen. Gleder meg som en liten unge. Bussen min går om 15 minutter, og jeg må stå ute her i 15 minutter. Fryser ræva av meg. Det som er litt trist da, det er jo at barnehagen jeg jobber i nå, det er siste dagen i morgen, etter hvordan jeg har forstått det. Så det blir veldig trist. Jeg kommer til å savne de jeg har jobbet med. Ikke minst barna, herregud. Så det blir veldig kjipt, men jeg håper at de kanskje trenger meg mer etter hvert da. Det har blitt veldig glad. Jeg håper dere får en fantastisk dag, selv om dere ikke ser det her før noen dager senere når jeg filmer det, men dere, jeg forhåpentligvis så ser dere den her på morgenen, og da håper jeg at dere får en fin dag. Det skal jeg ha. Ti! Ses etterpå. Hei, babes! 15 timer senere. Nesten. Neida. Jeg har filmet veldig lite i dag. Dette er liksom klipp nummer to fra dagen i dag, og grunnen til det er fordi at jeg kom hjem klokka 6 i kveld. Og så har mamma til Camilla vært her, og så har vi liksom bare sittet i sofaen, og jeg har bare laget meg middag. That's it! Jeg har ikke gjort noe mer. Så jeg ba dere stille meg spørsmål på Instagram, så jeg tenkte at jeg skulle bruke det i vloggen, at jeg bare svarer på noen spørsmål. For siden jeg skal ha vloggmåned, så får jeg ikke svart på spørsmål på en hel måned, så derfor tenkte jeg at da presser vi inn i det en vlogg. Ok, skal vi sjure på her da? Dere har virkelig peisa på, for å si det sånn. Følger du alle fanbrukere av deg? Jeg tror jeg gjør det. Jeg synes at det er helt sick i seg selv at dere lager liksom fanbrukere. Det er veldig gøy. Men jeg prøver, så hvis dere tagger meg i de forskjellige brukerne, og så kan jeg bare sjekke om jeg følger de brukerne eller ikke. Jeg vil bare takke for det. Uansett. Kan du si hei til Synne Vågsland? Hei! What's up? Hvordan greier du å holde deg så tynn? Jeg gjør absolutt ingenting for å holde meg så tynn, og det her er noe som egentlig har vært et problem for meg veldig lenge. Jeg har fått kommentarer slengt etter meg som jævla anoreksia barn. Faen, du er jo jævla tynn, spiser du aldri, bla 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 bla. Det er akkurat som at man skulle slengt etter noen personer som var tjukke da, bare skjer og tjukka, eller faen og tjukk der, spiser du hele tiden, eller? Altså, skjønner du greia? Det er like sårende å være for tynn, enn nå er jeg blitt, eller nå har jeg jo lagt på meg litt da, så det er jo veldig greit, men jeg gjør ingenting, jeg trener aldri, jeg gjør ingenting. Setter du pris på fansen din? Really? Jeg la nettopp ut et bilde før det her, hvor jeg takket dere for at dere er dere, og bla bla bla. Jeg har laget video til dere om hvor mye jeg setter pris på dere. Jeg har skrevet på så mange bilder hvor mye jeg setter pris på dere. Så ja, selvfølgelig gjør jeg det. Er jeg virkelig så dårlig til å vise at jeg setter pris på dere? Hvem er din favoritt-youtuber? Therese Lindgren. Kan du si hei, Elena? Hei, Elena. I love you. Du er så kul. Hva er det største du har av dager med folk på Snap? 3 dager. Akkurat fått det. Yay. Hvor gammel er de du bor med? Camilla er født i 1996, og Gunvor er født i 1995. Hvordan er det å være Nelly Krogstad? Vet jeg faktisk ikke. Men jeg vet hvordan det er å være Nelly Krogstad, og det er faktisk fantastisk. Det er fantastisk. Det er veldig bra. Det er så jævlig bra! Hvor høy er du? På passet mitt står det at det er 1,69. Kan du ha Snapchat Q&A igjen? Yes, det skal jeg få til etter at vloggmåneden er ferdig. Hva er det verste med å ha YouTube? Det verste med å ha YouTube? De fleste sier sikkert hat, men jeg får aldri hat, så å si. Bank i bordet for det. Men jeg vet ikke, det verste med å drive med YouTube er å ha så mange prosjekter, så mye som skjer på en gang, at du blir utmattet. Jeg vet at man kan styre det selv, hvor mye man vil gi seg inn på. Men for meg så har det skjedd veldig mye på en gang. Så jeg merker at, ok, jeg skal roe meg ned, kanskje ikke si ja til så mye greier. Så det er kanskje det. Hvor lenge jobber du per dag? Altså hvis du snakker om barnehage, så er det jo 8 timer eller 7,5 da, det som er vanlig jobbdag.
Og det er det jeg vil prøve å få til med YouTube også, at jeg står opp 9 kanskje, og så filmer jeg litt frem til 12, spiser lunsj, og så redigerer jeg frem til 3, og så er jeg ferdig da, liksom. Altså, jeg har litt lyst til å begynne med det. Hva er det beste med deg selv? Det beste med meg selv er at jeg er veldig ærlig, jeg er omsorgsfull, jeg er, jeg har dårlig humor, men jeg får i hvert fall folk til å le, det er positivt. Jeg er veldig snill, jeg er til å stole på. Ja, jeg har masse kvalifikasjoner, Hvordan får du så bra selvtillit? Jeg vet at det virker veldig sånn på YouTube at jeg har veldig bra selvtillit. Men det er at, altså jeg filmer jo på dager hvor jeg har det bra. Så da stråler man jo selvtillit når man har det bra. Men så har man jo også dagene hvor man føler seg som verdens største sekk med potetmel, liksom. Potetmel, vetemel. Jeg føler meg sånn ganske ofte. Men jeg tror egentlig det bare handler om at man er bare nødt til å godta at man er den man er, og at det er ingenting å... Altså, det eneste man kan forandre med seg selv, selvfølgelig, man kan ta operasjoner og bla bla, men det forandrer jo ikke hvordan du tenker om deg selv. Så godta den du er, og du ser at jo mer sikker du er på deg selv, jo mer ekte blir vennene dine, på en måte, da. Nå ble jeg veldig dyp. Har du noen store planer for fremtiden? Jeg har absolutt ingen store planer for fremtiden. Jeg liker å ta ting som det kommer. Kan du lage flere lookbooks? Greia er jo at jeg spurte dere jo... På, var det Snap, eller var det... Nei, YouTube spørte jeg dere faktisk om hva slags type junkyard-video dere ville ha, om dere ville ha en lookbook, eller om dere ville ha en unboxing, og jeg tror det var 10-15 stykker som sa at de ville ha lookbooks, og resten sa at de ville ha en unboxing, så det blir en unboxing. Når jeg skal lage lookbook, jeg vet ikke, kanskje jeg kan lage en sånn der høst-lookbook av alle klærne generelt jeg har, og ikke bare junkyard på en måte. Hvis det er noe dere ønsker da, selvfølgelig. Kan du lage en challenge eller noe lignende med Camilla? Det kan jeg så absolutt gjøre. Jeg synes det er veldig gøy at dere digger henne. Jeg skal også prøve å få inn Gunvor i flere videoer. Har du manager? Les bioen min på Instagram. Men ja, det har jeg. Hva er din favorittlukt? Jeg vet ikke om jeg har noen sånn spesiell favorittlukt, men jeg er veldig glad i vaniljelukt, og jeg er veldig glad i kokos. Det er liksom to lukter jeg er veldig glad i. Kan du fly? Ja, det kan jeg. Hvem liker du best av Kendall, Kylie eller Kim? Jeg liker absolutt ingen av dem. Kan du vise kollektivet? Jeg kommer til å vise det. Men greia er at vi tre er tre jenter som er veldig glad i å rote. Så det er aldri helt ryddig her. Men jeg skal prøve å få jentene til å hjelpe meg å rydde litt. Og så kan vi prøve å fikse en sånn kollektiv video. Har du noen gang vurdert å klippe håret ditt Nora-kort? Nå skal dere få en liten storytime. Nei, det er ikke en storytime. Men nei, jeg klippte håret mitt kort. Det har jeg gjort en gang i hele mitt liv. Jeg vet ikke hvor gammel jeg var. 8-9 kanskje. Og så dro jeg på besøk til pappa, og så sier han, hehe, jeg trodde jeg hadde en datter, jeg. Fordi han synes jeg lignet på en gutt. Etter det har jeg aldri tørt å klippe håret mitt kort. Så det kommer nok ikke til å skje. Hva er best med å bo i Oslo? Det beste med å bo i Oslo er at man har alt her, og selv om jeg bor ganske sentralt, så bor jeg fremdeles ikke i, liksom, i sentrum. Så det er veldig chill at man bare kan ta trikken inn i noen minutter, og så er man i byen, og der har man alt. Så ja, det er vel egentlig det. Katter versus hunder. Du må nok være ny på denne kanalen her. Jeg er Crazy Cat Lady. Jeg kommer alltid til å elske katter mest av alt. Cola eller sjokolade? Cola. Hva liker du best med Camilla? Det jeg liker best med Camilla er at jeg og hun er som Knoll og Tott. Vi er så like. Vi har lik humor. Altså det eneste som ikke er likt på oss er hudfargen. Ellers så er vi kliss like, og det synes jeg er digg. Hvor er du? Camilla, jeg er på rommet mitt. La meg være i fred. Hvordan er det å vite at det er så mange som følger deg? Med tanke på at jeg lager videoene mine inne på rommet, eller i leiligheten, og at jeg bare... Ser dere på skjermen, så er det ikke skremmende i det hele tatt, men det som er skremmende er å tenke på at, altså, jo flere ganger jeg møter dere, jo mer skummelere og realistisk blir det, hvis dere forstår. Men ellers så synes jeg ikke det er noe skummelt, liksom. Hvilken telefon har du? Jeg har
iPhone 6 Plus. Kan jeg få en kjeks? Faen, Camilla! Kan det gå? Hvis Donald Trump ble president, ville du ha møtt han og tatt en selfie? Ja, faktisk. Uansett om det er en person alle hater, eller veldig mange hater. Fordi han er en stor person. Men positive ting ville jeg ikke skrevet på bildet i så fall. Skal vi lage trolldeig? Men Camilla! Justin Bieber eller Zayn Malik? Sangstemme Justin Bieber, utseende Zayn. Hvilken side er riktig side på knekkebrød? Ok, Camilla, det var faktisk et bra spørsmål. Den riktige siden på knekkebrødet er den med hullene opp. Forstår ikke de som lager det på andre siden. Jeg tenker at det holder jeg, dere. Nå er det it's going crazy banana på de spørsmålene her. Det er veldig mye sånn her cola versus Pepsi og is versus kake og sånn. Det er litt sånn, ikke sånne spørsmål jeg tenker er kult og interessant at jeg svarer på. Men det var i hvert fall det. Klokka er 8. Jeg kommer til å legge meg om 1-2 timer, fordi jeg skal opp klokka 5 i morgen. Jeg drar til Gol i morgen, så det blir heldigvis en litt mer spennende vlogg enn den her i dag. Unnskyld. Jeg vet at dere sier sånn, du trenger ikke si unnskyld for vloggene, for de er bra uansett. Og jeg setter selvfølgelig stor pris på at dere sier det, men jeg synes det er skikkelig drit å redigere vlogger jeg selv ikke er fornøyd med. Det gjør liksom ikke godt å publisere de, hvis dere forstår hva jeg mener. Men selvfølgelig setter jeg veldig stor pris på at dere synes at det er bra. Men jeg tenker at jeg gir meg i dag. Ikke hate meg, please. Don't hate me. Don't hate me. Jeg er veldig glad i dere. Tusen takk for at dere er der for meg. Uansett. Nelly, du sitter og prater til et kamera. Ingen hører deg. Det er bare du som hører deg selv. Det hørte seg litt crazy ut. Men jeg håper i hvert fall at dere ble fornøyde med at jeg svarte på spørsmål. Og så håper jeg at dere likte vloggen. Hvis du tror det, husk å legge en tommel opp. Og så snakkes vi igjen i morgen. Hei då.